Verdens største trestillas blir blåst til pinneved i Vikersund. I dag klappet folk for rivingen, men la oss ta et lite tilbakeblikk. I 1965 ble den enorme trekonstruksjonen bygget, og året etter var alt klart for hopprenn i Nord-Europas eneste skiflyvningsbakke. Bjørn Wirkola hoppet lengre enn noen andre, og verdensrekorden ble målt til 146 meter. 33 år senere, i lagkonkurransen i 2009, hopper Harry Olli 219 meter og blir dermed stående med den offisielle bakkerekorden i gamle Vikersund. Nå er det klart for en ny æra. På tirsdag skal det internasjonale skiforbundet avgjøre om hoppbakkene kan bli enda større. Alle signaler som vi har fått tilbake, og inklusive direkte uttalelse fra Walter Hofer, så regner vi med at dette skal gå i orden. Det betyr i tilfelle hopp opp mot 250 meter. Tre! Dette er historie. Den nye og ombygde bakken skal stå klar til prøve-VM i februar neste år.